så har vi plutselig hatt litt mye regn her. Sånn går det når det kommer mye regn på kort tid. Da er det greit å ha en bil som er litt høy og litt forhåpentligvis vannsikker. Ikke er noe kumlokk som har blåst vekk. Bare kjølet også da, vaska bilen. Det er greit å vente til det er plass borte her.